første av to foredrag, og det heter Evangeliet, Guds kraft til frelse. Jeg veldig takknemlig i dag. Jeg sånn full av takknemlighet. For det første fordi at fader Oddvar har invitert meg til å snakke om noe som ligger mitt hjerte veldig nært, nemlig Guds ord. Også fordi vi har fått dele sammen allerede i dag. Min søster Ingeborg Marie sitt foredrag, som på en måte sa alt som var viktig å si. Og det jeg sier, det er bare å hoppe litt opp og ned på den grunnmuren som hun la. Jeg har jo fått et litt annet type oppdrag. Jeg har fått beskjed om å lage en personlig beretning, og det skal dere få. Og derfor så må jeg også si litt om hvem jeg er. Jeg er altså det Anne Samuelsen. Jeg er mor til to voksne gutter. Jeg er gift. Jeg bor i Bergen. Det hører dere kanskje på dialekten. Og så jobber jeg deltid i St. Paul menighet. Og så deler jeg kontor med katekesekoordinator i St. Paul menighet. Så vi har mange hyggelige og gode utvekslinger der. Når jeg ikke jobber i St. Paul, så er jeg legekarmelitt. Det er en heltidsgeskjeft. Det er jo et kall. Dere kjenner kanskje til karmelittorden. Vi har nonner i Tromsø som er karmelitter. Det er en kontemplativ orden. De ber for oss. De ber for oss i dag, og de ber for kirken og for sjelenes omvendelse. Vi har også da en legorden i Norge, og den tilhører jeg. Og vi blir veiledet av brødrene i Nordaby, som er det klosteret hvor kanskje noen av dere kjenner til broder Wilfrid Stinesen. Det var der han bodde og virket. Jeg er også opplæringsleder i denne karmelsekulære orden. Og det betyr at jeg har med mennesker å gjøre som prøver å få til bønn i hverdagen. Og som strever med det. Det er mennesker som har små barn, det er mennesker som er i full jobb. Det er også mennesker som er pensjonister og som har bedre tid. Sånn at når jeg snakker til dere i dag og sier at dere må lese Bibelen, så må dere på en måte ta det til dere i den forstand dere er i stand til i deres liv. Det vil sitte folk her som både nesten ikke har tid til mer, og andre som har tid til mer. Og det som jeg ser når jeg snakker med mennesker som ønsker tid til å lese Bibelen og gå i kirken og bønn, så føler jeg at jeg er mer en sånn ryddemester, eller en sånn som foreslår hvordan vi kan rydde. Altså, for vi må rydde veldig hvis vi skal få plass til Gud i livene våre, tror jeg. I hvert fall må jeg det. Jeg må rydde hver dag, plass og tid. Så, og det kan kanskje dere også rydde litt i livene hvis dere ønsker plass til mer. Hvis dere føler dere er kjempestresset fordi at vi skal legge mer på dere, så får dere heller sette dere ned og si at jeg tror livet mitt er litt fullt akkurat nå, men at Gud er med meg også der. For Gud er jo med oss uansett hvor vi er. Men det er derfor jeg ønsker å fortelle dere om hvor vakkert det er å lese Bibelen. Fordi at hvis vi klarer å ha denne lille daglige kontakten med Guds ord, det kan være alt fra at vi leser, sånn som søster Ingeborg Marie sa, messens tekster, til at vi har en eller annen type bibelleseplan, så vi er mer systematisk. Men at vi bevarer dette ordet som talte til oss akkurat denne morgenen eller akkurat denne ettermiddagen. Og repetere det inni oss, og ha det med oss. Og da har vi det med oss når vi går til bussen, når vi går, kjører bil, når vi henter barn i barnehagen, når vi gjør alle disse tingene. Så kan dette Guds ord være med oss hele dagen. Og det er det som er så vakkert når vi rydder tid. Og hvis vi blir tipset på at dette er en mulighet. Jeg er forferdelig, jeg lærer ingenting utenat. Så jeg er nødt til å skrive dette her ned på en liten lapp. Så jeg går med i lommen hele tiden, enten mister den eller... Jeg har til og med kjøpt et lite arkiv til disse små lappene mine. Så kan jeg hente de innimellom. Vi vet jo at ørkenfedrene kunne omtrent hele Bibelen uten at. Altså, jo mer dere klarer å ta til dere Guds ord og tygge på det gjennom dagen, jo vakrere er det, jo bedre er det. Det var bare sånn innledende kommentar. Den ble jo lengre enn jeg hadde tenkt. Når man er karmelitt, så har man et klart apostolisk kall hvis man er legkarmelitt. Og i 2012, det er jo en stund siden, da skrev vår ordensgeneral, han er ikke general lenger, men han heter
Fader Xavier og Canestral heter det fremdeles. Han skrev, hva Karmels misjon? Og jeg tenker, det jo egentlig alle kateketers misjon, og nå skal jeg lese det for dere. Det fra slekt til slekt å forkynne budskapet om Guds nærhet til mennesket. Om den radikale forvandlingen hans nærhet virker i menneskets erfaring av seg selv. Guds nærhet til menneskene. Det det dypeste kallet for meg som karmelitt. Og dere kan jo kjenne om det klinger i deres hjerter også. Vi møter masse mennesker rundt omkring, og jeg selv har vært et sånt menneske som veldig langt vekk fra kirken. Noen unge søker blant Østens religioner. Nå hørte jeg nettopp et lite intervju på TV, det var bare sånn kort ting jeg hørte i forbifarten, at hun, artisten Aurora har gått til de greske gudene, fordi at hun syns at den guden som vi har her i Norge er så langt vekke. Og det noe som vi må tenke på som kateketer. For jeg kan jo ikke tenke meg en gud som nærmere enn Jesus Kristus. Så hvordan klarer vi å fortelle disse ungene og disse unge, ikke fortelle, tror jeg, formidle, at Gud så nær. At han den nærmeste av alle. Du trenger ikke gå til noen andre guder. Vi har den nærmeste av de alle. Ja, så det et tankekors. Ta det til dere. Hvordan vi kristne klarer å forkynne vår nære Gud. Så det da, han kan i stra igjen. Hvordan formidler vi denne nærheten? Og da siterer jeg igjen. Vi formidler den nærheten ved å pleie nærheten til dagens mennesker. Pleie nærheten til dagens mennesker. For slik å formidle Guds nærhet til dem. Måtte vi hjelpe verden til å stille sitt liv, sin ensomhet under Guds velsignelse. Hjelpe mennesker til å stille sine liv under Guds velsignelse. Gud skal ikke fikse alt, men vi skal være under Guds velsignelse. Så tilbake til dette sitatet fra Romerbrevet, som blir utgangspunktet for det jeg skal snakke om denne bolken. Evangeliet, Guds kraft til frelse. Det evangeliet vi skal gi videre, det ikke for at noen skal få det bra her på jorden. Det får de også. Men det har et veldig, veldig viktig perspektiv. Vi formidler til våre barn, unge, voksne, de som skal gifte seg, de som går på troskurs. Vi formidler en Gud som frelser. Vi har faktisk det store, du kan se på det på en litt negativ side, ansvar. Det ganske stort ansvar å skulle formidle frelsen til et menneske. Nå det jo dypest sett Gud som ordner opp i disse tingene. Men det dette vi kalt til. Vi kalt til å få mennesker inn i Guds nærhet, så han kan frelse menneskene. Så, Jesu misjon og hans liv her på jorden, det var jo primært for å frelse sjelene. Og han gjorde det ved å hjelpe mennesker som led, og han viste oss hvordan vi skal hjelpe mennesker som lider og som trenger oss. Men dypest sett så gjorde han det på korset når han frelste hele verden til evig tid. Det et stort, stort oppdrag, og jeg tenker at jeg føler meg så privilegiert å få lov å være i en sånn forsamling med mennesker som har dette oppdraget. Tenk, vi veldig privilegierte. Og så det at jeg har vært kateket, det glemte jeg å si innledningsvis. Jeg har vært kateket i St. Paul menighet i 7 år. Det var konfirmantkatekesten. Det var i grunnen rett etter at Fader Oddvar reiste fra menigheten, så ble jeg dratt inn sammen med Dom Lukas i begynnelsen og etter hvert. Sånn at jeg vet at man kan føle seg litt sånn hjelpeløs. Hvordan gjør vi dette? Og min måte var jo å bli veldig flink, sant? Lære masse og skulle fortelle masse. Men det vi glemmer at våre ord, de akkurat sånn som gresset som tørker bort og blomstene visner. Dessverre så våre ord sånn. Men ordet fra Gud står fast for evig. Så kan vi formidle Guds ord, så vet vi at det blir værende i noen hjerter.
selv om det ikke ser slik ut også. Og derfor er det så viktig at vi har et dypt forhold til Bibelen, og at vi daglig utsetter oss for det. Søster Ingeborg Marie snakket om tidebønnene. Det er jo masse Guds ord hele veien. Messens lesninger, og også personlig lesning av Bibelen. Gå inn i en bok, Jeremia, Jesaja. Vi skal se litt nærmere på det. Og virkelig bli kjent med Guds ord. Det som står fast for evig. For vi må faktisk ikke bare kjenne ordet med våre hjerner, vi må kjenne ordet med våre hjerter. Og da må vi ha et sånt aktivt forhold til det. Så vår viktigste oppgave, den første oppgaven vi har som kateketer og som kristne, det er vår egen relasjon med Jesus Kristus. Å holde den varm. Vise han at vi elsker han. For ikke bare han som skal elske oss. Han venter på et svar. Og hvis ikke vi har tid til å være sammen med han, så er det jo litt trist. Jeg har i forbindelse med at jeg skulle reise hit nevnt dette her, at jeg skulle snakke om å lese Bibelen til en del folk. Og blant annet norske konvertitter. De forteller jo meg om at de ikke leser Bibelen så mye lenger. De leste den masse før, og så ble de katolikker, og så leste de den ikke så mye. Og kanskje er det litt sånn i kirken at vi har tenkt at hvis vi gikk til messe, så var det nok. Og ja, vi får jo alt vi trenger i messen. Men vi er jo ikke hele tiden i messen, og vi lever våre liv hjemme. Og vi har vært enda mer hjemme nå enn vi har pleid å være de siste årene. Så jeg har fått mye mer tid til å lese Bibelen selv. Og da må vi tenke litt på at å elske en person, vi har jo allerede noen vi elsker, enten det er barn eller voksne. Sånn. Noe er nærhet, men noe annet er å lytte til historien til dette mennesket. Hva det forteller, hva det tenker, hva det har erfart. Så kan vi tenke sånn når det gjelder Jesus og at vi mottar han i Eukaristien, det er en side av saken. Den andre siden av saken er å skjønne hvem han virkelig er, hva han vil fortelle oss. Så det er vakkert når vi får lov å lese Bibelen. Og i Johannes så sier Jesus, jeg skal bare ta de to setningene som jeg synes er veldig beskrivende. Han sier, den som elsker meg vil holde fast på mitt ord, og min far skal elske ham, og vi skal komme til ham og ta bolig i ham. Den som elsker meg vil holde fast på mitt ord. Og hvordan holder vi fast på ordet? En måte å holde fast på ordet er å ha ordet i sitt hjerte, og si ordet, enten det stille i løpet av dagen, eller dele ordet med andre. Og da får vi altså oppleve Faderens kjærlighet. Og nå er vi inne igjen på dette med nærhet. Vi må altså lese Guds ord ofte og om igjen. Og da igjen sier Jesus, også i Johannes 15 her, hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, da be om hva dere vil. Og dere skal få det. Dette er veldig dypt. Og jeg tenker i vår sammenheng, hvis mine ord, som Jesus sier, blir i dere, hvis hans ord blir i oss, så vil vi få hjelp til dette store oppdraget som vi har som kateketer og kristne. Det betyr ikke at vi får ny bil eller nytt hus eller noe sånne ting. Det er ikke det det betyr, og det vet dere utmerket godt. Men det betyr kanskje at vi blir bønnhørt når vi ber for de vi har fått ansvaret for. På et eller annet tidspunkt. Og det er det jeg skal komme tilbake til nå. Fordi at det er i Guds tid alt skjer, og ikke i vår tid. Og kanskje får vi aldri se hva vi har gjort. Så en liten kommentar til det med at vi katolikker ikke trenger å lese Bibelen. Det er jo en misforståelse.
Og jeg veldig glad I en helgen som heter Teresa Lisieux, og jeg kan snakke om henne fordi jeg tror at mange av dere kjenner til henne. Hun som ga kirken, hun jo blitt kirkelærer. Hun var en liten nonne som døde I veldig ung alder, og hun blitt kirkelærer. Og hvorfor? Fordi at hun oppdaget et kall, nemlig kallet til å være kjærlighet. Et veldig lite kall, og det største kallet I hele verden. Og hvordan oppdaget hun det kallet? Hun levde I et kloster, hun fikk ta imot kommunionen hver dag. Det var veldig sjeldent på den tiden, og hun hadde spesialtillatelse. Men det var mens hun leste Bibelen at hennes kall ble klart for henne. Og hun leste 1. Korinterbrev, kapittel 12 og kapittel 13. Og der fant hun sitt kall, og der ga hun verden dette kallet. Alle oss, uansett hvor vi kommer fra og hva vi gjør, vi har kall til å elske. Elske menneskene I bønnen og I våre gjerninger. Det et dypt kall, og det et, kanskje man kan si et eksplosivt kall. Therese sin visdom har I hvert fall spredt seg over hele jorden. Så skal vi komme til historien om min bibellesning. Og når jeg forteller dere den historien, så det jo ikke fordi at jeg synes at min historie så veldig spesiell. For jeg tror jo at det sitter, jeg vet ikke, 80-70 helt spesielle historier I denne salen. Jeg forteller den fordi at for det første så illustrerer det litt om Guds tid. Og for det andre så har jeg lyst til at dere skal tenke på deres historie. Hva min historie? Troshistorie? Min historie med Jesus gjennom Guds ord I min egen da, private lesning og I kirken. Så det hensikten med dette her. Jeg vet at faren jo alltid det at når det står en person her oppe og snakker, så liksom den personen helt annerledes enn den personen som sitter nede og hører på. Men det det jo ikke. Jeg akkurat sånn som dere, sant? Og vi akkurat lik. Vi kristne, og vi prøver å formidle troen. Sånn at det for så vidt tilfeldig at jeg står her, det kunne være hvem som helst av dere som står og forteller sin historie. Så vi får begynne da. Vi får begynne med når jeg var barn. For når jeg var barn, så jeg vokste opp I en familie som gikk på fjellet på søndagen. Vi, som min far sa, vi gikk ut I Guds katedral, og der, I skaperverket, jeg var aldri I kirken som barn. Jeg hadde ikke en kristen oppvekst. Men I Guds katedral lærte jeg noe, og det jeg lærte var noe om Guds storhet, min egen litenhet, den overveldende litenhet som du har når du står oppe på et fjell og ser utover alle jordens tinder. Jeg lærte noe om glede. Jeg lærte noe om tilbedelse, merkelig nok. Fred, takknemlighet, undring. Så jeg veldig takknemlig I forhold til mine foreldre som tok meg dit. Men som sagt, de tok meg ikke I kirken. Og når jeg begynte å lese Teresa Lisieux, så ble jeg nesten litt sur på henne, for jeg var litt misunnelig fordi at hun hadde allerede nå var pitteliten fått alle disse gode tingene som jeg måtte streve veldig med å få da, I veldig voksen alder. Det begynte, Bibelen, det begynte på barneskolen. Da hadde vi en lærer, kristendomslærer, og som en eller annen dag spurte hvem som hadde, hvor mange det var som hadde Bibel. Og mange rakte opp hånden. Jeg rakte ikke opp hånden, vi hadde ingen Bibel hjemme. Og så ble han fryktelig opprørt, og så sa han, et hvert anstendig hjem har en Bibel I sin hylle. Og så stormet jeg hjem og sa til mine foreldre at vi ikke et anstendig hjem, vi må bare si å skaffe oss en Bibel umiddelbart. Og mine foreldre, som jo alltid kunne for at ting skulle være bra, de for ut og kjøpte en Bibel, og det var en blå Bibel. Jeg hadde nettopp fått den av min far I anledning dette, så jeg skulle få se på den. Det var en 1930-oversettelse, litt grann endret, men det var sånn dig og mig og sånt, nesten dansk da. Og den ble puttet umiddelbart inn I hyllen. Og der sto den. Og den sto der I 15 år. Bare for å snakke om Guds tid. Der sto den.
Og jeg veldig takknemlig for denne læreren, Lundestad, som sørget for at det var en bibel i den hyllen den dagen jeg var klar for å lese i den. Da var den lett tilgjengelig. For det at jeg prøvde nok å være kristen når jeg ble konfirmert. Jeg ser at jeg har streket under og skrevet kommentarer i den lille Nytestamentet som vi fikk på skolen. Men det ble aldri noe av det. Jeg hadde venner som ikke trodde. Det var ikke inn å tro på den tiden. Det var jo, jeg vet ikke, 70-tallet, 80-tallet. Så det gikk fryktelig lang tid, og jeg var veldig langt vekke. Jeg var helt ute i det blå. Jeg skal ikke gå inn på det. Men vi bodde i USA en tid, og i den tiden så var jeg veldig opptatt av buddhisme. Så jeg skulle bli buddhist, og da var vi i Washington Cathedral, Washington DC, og skulle høre på en buddhistisk munk som skulle lære oss å bli buddhist, og han var kjære søstre fra Vietnam. Og vi satt der og var sånn. Og så begynner han å snakke, og så sier han at nei, men dere som er fra Vesten, dere kan jo ikke bli buddhister likevel, for dere skjønner jo ikke hva det er, dreier seg om. Og så sa han noe til oss alle, og det bare slo inn som en sånn gugong, vet du. Han sa, dere har to familier, deres biologiske familie og deres åndelige familie. Gå hjem, sa han. Så det var jo litt sånn spesielt. Så det var bare bakgrunnen. Så når jeg kom hjem og vi flyttet hjem til Norge, så hadde jeg jo forstått at jeg måtte gå hjem. Men hvordan det skulle skje, det hadde jeg ingen peiling på. Men så viser det seg det at det tar ikke så lang tid å gå hjem når gå hjem bor ovenpå i leiligheten. Fordi at når vi flyttet til Bergen, så flyttet vi inn i en sånn tomannsbolig. Og over oss så bodde det to eldre damer. Og det som viser seg er at disse to eldre damene, de hadde jo arbeidet for Indremisjonen her i Norge. De hadde reist land og strand rundt og fortalt om Jesus og sunget og skøyet. De var noen gode skøyere og ledd og forkynt Jesus Kristus. Og disse da bor over oss, og vi bor der nede, og vi har et lite barn. Han er da cirka et halvt år gammel. Han lærer seg veldig fort å klatre opp disse trappene til disse to. Og de het Helen og Ingeborg, og vi kalte de for Hellingerborg, fordi at han ropte jo alltid på Hellingerborg hvis døren var lukket der oppe. Som regel sto den jo åpen, så han kom helt inn. Så, ja, Gud ordner med alt i sin tid. Så oppe hos disse menneskene, det var det mest utrolige hjemmet vi har vært i. Der var det sånne små nipsfigurer overalt. Absolutt alle flater var dekket, sikkert med gaver som de har fått sant, opp gjennom tidene, som de bare har plassert der. Og dette var jo eldre damer. Så vår sønn var jo helt fjetret når han kom opp der. De hadde prismekroner, så han fikk lov å dingle litt i og sånt. Sant? Det var jo, jeg tenker at det ble en slags liten sånn himmel på jorden for han, da, dette lille barnet. Og så sang de sånne kristne sanger for han og vugget han i armene. Og nei, det var bare... Så fant jeg jo raskt ut at hverken min mann eller jeg var så veldig opptatt av kristen tro. Men de var veldig kloke, disse damene, og nå kommer vi til nærheten. De var veldig kloke, de hadde ingen pekefinger. Det lærte vi i messen i dag, at vi skal ikke ha pekefinger, og det hadde de ikke. De hadde bare masse kjærlighet, og de hadde masse kaker som de satt utenfor døren vår når de hadde hatt besøk. Vi fikk dagens avis levert på døren når de var ferdige å lese avisen. Og så fikk vår sønn masse små bøker med kristne sanger og kristne ja, dikt og sånn. Og de måtte vi lese om kvelden, sant? Og så ville han at jeg skulle synge de, så jeg måtte synge disse salmene. Det var sikkert sånne sanger som alle kristne mennesker kjenner, for de vokste opp med de, men jeg kjente ikke de sangene. Så jeg diktet nye melodier hver eneste kveld til den lille gutten med disse sangene. Så fant vi frem Bibelen, som han hadde fått til dåpen av sin fadder, en liten barnebibel, det var to små bøker faktisk. Så ble de lest i fylla. Og så var han litt redd for å sove, så jeg måtte gjerne sitte der inne til han var sovnet. Og da kjedet jeg og meg, så da kom jeg på at jeg også har jo en bibel. Og den står hjemme i mine foreldres hylle. Så var det liksom hjemme å hente den. Og så ble det altså via disse damene, via vår sønn, begynte jeg å lese Bibelen når jeg ventet på at han skulle sovne. Og det var som sagt en 1930-oversettelse, den var en pittliten skrift. Og så en dag så skjer det noe.
Da leser jeg om den kvinnen som ikke blir steinet. Den kvinnen som var en synderinne. Jeg syndet ikke akkurat sånn som hun, men jeg var i mine øyne sikkert veldig negativ til meg selv. Da ble jeg plutselig alene med Jesus. Og han driver ikke og trenger seg på. Han sitter i Guds ord, hvis vi leser det, og tegner på bakken. Han er veldig forsiktig, veldig forsiktig. Men han ser på meg i Guds ord og sier, heller ikke jeg fordømmer deg. Og jeg kan si dere her, jeg begynner nesten å gråte, men hele mitt liv vibrerte. Heller ikke jeg fordømmer deg, sa Jesus til meg. Og han trengte seg ikke på. Han forlangte ingenting av meg. Han sa ingenting mer enn det. Han satt bare der i sanden og skrev. Og så sa han, gå bort og synd ikke mer. Og det er faktisk mitt første møte med Jesus. Og det sier noe om Guds utrolige måte å gjøre ting på. Helt utrolige måte. Dette lille barnet mitt, disse damene, jeg fikk aldri takket disse damene for hva de hadde gjort, for jeg visste jo ikke hva de hadde gjort. Jeg er 100% sikker på at de har bedt og bedt og bedt og bedt for denne familien, at de skal få tro. De må fortsette å be i himmelen for våre barn, sant? At de skal få større tro. Men i løpet av denne prosessen så kom jeg via mange, mange veier. Jeg trodde det var tilfeldigheter. Jeg vet jo at det er gudfeldigheter. Gudfeldigheter. Gud har ordnet opp. Men disse to menneskene har bedt og bedt. Min mann er blitt katolikk etter hvert, og jeg ble katolikk i 1999. De fikk erfare at jeg ble kristen. En kristen som ønsket å gi det videre. Men jeg fikk aldri takket dem for hva de gjorde. For jeg skjønte ikke hva de gjorde. Så når dere ber for deres barn, for katekesebarn, så vil de aldri skjønne det. Kanskje aldri. Men kanskje vil de, og det er det jeg vil at dere skal tenke litt på i dag. Hvem har vært viktige for dere i deres trosliv? Hvem har gitt dere troen eller hjulpet dere i troen? Tenk på hvordan disse personene har vært. Og vær sånne personer for andre. Og så tror jeg at vi skjønner mer og mer. Og nå skjønner jeg at to kristne damer som møter noen som ikke har fått Jesus i gave. De har bare ett ønske. Og nå skjønner jeg at det er jo eneste ønske jeg har for alle mennesker jeg møter. At de skal få denne gaven. Og så må jeg da be om det. Og kanskje må vi be sammen med noen andre for dette. Så det er jo faktisk da 25 år etterpå at jeg skjønner hva jeg fikk gjennom disse to veldig nære menneskene, som var veldig nær oss. Så Gud kan komme til oss via de som ikke vet noe om ham. Et lite barn som bare ønsker at mamma skal fortelle eller lese Bibelen. De kan komme til oss gjennom katekesebarn som utfordrer oss på en eller annen slags måte. Og siden så har jeg lest Bibelen med en annen sønn, en litt yngre sønn, 4 år yngre. Og der måtte vi lese om brødunderet i flere måneder, hver eneste kveld. Og hva var det? Det vet jeg ikke. Men Gud har sine veier med det også. Og når det gjelder alle de barn og unge som vi har prøvd å gi troen til, både i våre familier og i katekesen, så må vi bare håpe at noe av det vi har gjort, eller sagt, vil gjøre veien tilbake til dåpens gave lettere for dem. For veldig mange unge fyker rundt når de slipper løs fra foreldrene sine, og gjør mye forskjellig. Og noen fortsetter å være i troen. Andre forsvinner ut. Men vi skal aldri slutte å håpe, for vi holder på med Guds tid. Og da avslutter jeg nå med et lite utdrag fra Jesaja. Som himmelen er høyt over jorden, slik er mine veier høyt over deres veier, og mine tanker høyt over deres tanker.
For lik regn og snø som faller fra himmelen, og ikke vender tilbake dit før de har vannet jorden, gjort den fruktbar og fått den til å spire. Og korn til den som skal så, og brød til den som skal spise. Slik mitt ord som går ut av min munn. Det vender ikke tomt tilbake til meg, men gjør det jeg vil, og fullfører det jeg sender det til. Amen.